pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til dagens episode av podcasten Pedagogisk intelligens, og vi har kalt dagens episode for Lag din egen GPT. Det Magnus Nord som sitter og snakker med deg sammen med Odin Løsen, hei. Og Odin, dette jo en spennende ny teknologi, dette med at vi kan lage våre egne GPT-er. Kan du forklare litt i praksis, hva det som skjer når man lager sin egen GPT? Sånn i korte trekk så det jo det at OpenAI har gitt de som betaler for ChatGPT, altså de som har et abonnement, anledning til å sette opp i praksis sin egen chatbot med noen forutsetninger. Så hvis du går inn og velger at du skal lage din egen GPT, så kommer du inn i en meny der du egentlig møter en AI med en systemtekst som hjelper deg med å lage din egen GPT. Så du kan egentlig gå inn i en dialog med systemet om hvordan du skal lage denne GPT-en. Og så går egentlig denne dialogen, og da vil han foreslå en systemprompt til deg, en systemledetekst, han vil foreslå en del spørsmål og litt sånne ting. Men det du også kan gjøre, det at du kan velge å legge inn en del dokumenter som du ønsker at denne prateroboten skal ha tilgang til når du stiller spørsmål. Og det er for så vidt det samme du kan gjøre i ChatGPT-4 med at du kan laste opp dokumenter som blir en del av samtalen, bare at her kan du stille inn alt dette på forhånd. Og du kan også da velge å skru av eller på om man skal koble seg opp til internett, altså om man skal søke etter ting informasjon der. Du kan også skru på om man skal lage bilder på, og du kan også skru på av eller på om man skal lage kode, som gjør at han kan da få lov til å lage kodes for å løse ting du spør han om. Og det betyr at du kan laste ned dokumenter, du kan få han til å lage PDF-filer eller Word-filer eller litt sånne ting i selve prateroboten. Og når du har satt opp alt dette, så lager du han som din egen GPT, men som du også kan dele med andre som også har et proffabonnement på ChatGPT. På slutten av dagens episode skal vi vise deg hvordan vi gjør dette i praksis og snakke deg gjennom prosessen. Odin, forrige episode så fortalte jo vi at modulen som Eva Brattvoll, du og jeg har laget om kunstig intelligensundervisning, den har vi sluppet åpen for alle som måtte være interessert i det. Så hvis du går inn på bit.ly/KI-skole, så kommer du inn på den modulen. Men noe av det kanskje mest spennende vi gjorde i det prosjektet, bortsett fra at det et fint sted å lære seg om kunstig intelligens i skolen, det det at vi valgte å lage vår egen GPT. Vi var i en posisjon der det var vi tre som hadde opphavsretten på innholdet i modulen. Så det vi gjorde, vi har alternative pensumversjoner av dette kurset som e-bøker og så videre. Og da endte vi opp med at vi hadde en PDF-versjon av kurset vårt på 200 sider, og så tok vi rett og slett og lastet opp den PDF-en på 200 sider opp i dette verktøyet til ChatGPT da. Og da får vi en spennende mulighet, for her i modulen så har da studentene mulighet til å snakke med pensum. Og det gir noen nye dimensjoner på læring, Odin. Jeg ikke helt sikker på hva dette her kommer til å føre til, men vi lever jo da plutselig i en verden der studenten ikke bare kan lese pensum, men den kan snakke med pensum, og det kan jo føre til nye måter å lære på, uten at jeg helt sikker på hvordan. Altså, min erfaring jo litt dette med at det kan være bedre å ha en KI å prate med om pensum enn ikke ha noen å prate med overhovedet. Skal vi være bittelitt teknisk også, så vi våger oss på det, Magnus? Ja, det må vi gjøre, for det her det noen veldig viktige faktorer her som begrenser tilgangen. Ja, det det at du selvfølgelig må ha abonnementet på ChatGPT for å bruke dette. Men jeg har tenkt dere å si at nå har vi lagt en 200-siders PDF,
og så den lastet opp I GPT-en. Og det betyr at når vi chatter eller snakker med denne prateroboten og skriver noe til den, så har han gjort en såkalt vektorisering av PDF-en. Det betyr at han har tatt all teksten som står I PDF-en, lagt det inn I en vektordatabase. Og når vi skriver da noe til han, gjerne et spørsmål om ting vi lurer på, så sender han dette spørsmålet inn I denne vektordatabasen for å se om det tekst I denne vektordatabasen som kan passe med det som vi har bedt om I spørsmålet vårt til prateroboten. Og hvis han synes han finner det, så tar han et område av denne teksten fra PDF-en, og så putter han dette inn som en del av ledeteksten som han da pakker inn på sin måte I jamfør det som står I en systemprompt, som ikke har full kontroll over. Vi sa jo at vi lager vår egen systemprompt, men den pakket inn igjen I OpenAI sin systemprompt for GPT-er. Og så puttes da det som man mener fornuftig av tekst fra PDF-en inn I ledeteksten, og så genererer han et svar til oss. Og det betyr jo at vi har ikke helt kontroll over hva for et tekstutdrag han henter fra PDF-en. Så du kan risikere at selv om han har tilgang til hele pensumet, så velger han ut feil tekstdel. Og da vil jo naturlig nok svaret også bli feil. Så han bruker ikke hele alle de 200 sidene med tekst når han svarer oss. Eller da han svarer deg som bruker dette. Han plukker de delene som han tror de mest aktuelle delene. Og det veldig greit å ha det litt sånn I bakhovet, at du kan risikere å få et svar som bommer fullstendig I forhold til det du spør om. Hvis språkmodellen antar at det en gitte tekstavsnitt I PDF-en som vil svare best på dette. Så selv om det en veldig sånn spennende og riktig måte å begynne å bruke tekst på med deg, så må man allikevel være veldig, igjen, klassisk kildekritisk til det svaret vi får. Så, kjære student, du bør ha lest de 200 sidene før du begynner å bruke denne chatbotten og ha denne praten med han. Fordi at han kan enda konfabulere, altså skrive ting som ikke stemmer med virkeligheten, fordi den henter deler av virkeligheten som du kanskje ikke var klar over at han henter, for å si det sånn. Og så kan det være et lite tips også til de som lager da, GPT-er. Jeg har lagt noen selv. Det at hvis jeg vil at han skal være veldig ryddig I forhold til det jeg gir han av tekst, så skrur jeg av muligheten for at han kan gå på nett og surfe etter informasjon. For du ikke sikker på, nå har ChatGPT vært litt sånn, han skriver ikke alltid når han søker på nett, eller når han bare tenker litt selv. Så det kan være greit å bedre om han gjør det eller ikke. Nå skal vi gå nøye gjennom dette på slutten av episoden, men det så enkelt som at man rett og slett går på Explore GPTs I ChatGPT 4 betalingsversjonen, og så det en sånn knapp som du trykker på Create GPT, og så får du muligheten til å skrive inn navnet, beskrive den, og så systemledeteksten som vi snakket mye om I denne podcasten tidligere. Og det du sier at du slår av muligheten til å browse på internett, og så får vi altså muligheten til å rett og slett laste opp treningsgrunnlaget, som da kan være den fila som for eksempel I vårt eksempel, da, denne PDF-en av pensum I modulen vår. Og jeg har jo oppdaget det, Odin, når jeg har snakket med denne chatbotten vår, at når jeg ber om eksempel på programmer som bruker kan du gi meg eksempler på programmer som skal lage bilder, så skjønte han ikke ordet programmer, og så måtte du bruke litt andre ord og så videre, så han var ikke sånn veldig klok I så en scene, tenker jeg. Nei, jeg har også erfart det. Jeg har jo brukt den litt sånn som en sånn teologibit og det har gitt han en god del bøger og litteratur knyttet til et teologisk emne som jeg jobber med, og der ser jeg at hvis jeg ikke nok så spesifikk, så vil han ikke finne nødvendigvis rett del, så jeg må kanskje for eksempel si, gå inn I denne boka og leid etter dette, eller svar meg på dette, for hvis jeg ikke sier, jeg har lastet opp 5-6 bøger, og så eller om tekster som jeg vil han skal bruke, og da kan det hende at han bruker feil av de, og plukker ut feil del og litt sånne ting, så av og til må jeg være veldig sånn konkret, I denne boka,
hva sier den om? Og så vil han, så kan jeg ha en fornuftig dialog. Så igjen så det jo da viktig at jeg har lest alle bøkene, eller stopp. Sånn at jeg vet at den dialogen vi har en faglig fundert dialog, rett og slett. Men la oss gå litt, litt mer filosofisk til verk, Odin. Forutsatt da at studentene har lest boka, så jo i en vanlig verden, så ville det jo være, hvis den sto alene da, så jeg har lest boka, og så fører jeg notater, og så prøver jeg å lære ut fra dette. Hvis vi skal dra inn litt Vygotsky og sosiokulturell læring, så det jo sånn at i den proksimale utviklingszonen, så det sånn at du kan lære ting bedre eller dypere sammen med andre enn du klarer alene. Ja. Ser du for deg en setting her, der den samarbeidspartneren som Vygotsky snakker om, faktisk kan være den kunstige intelligensen? Ja, det gjør jeg. Vi erfarer jo for så vidt det også i Randaberg kommune, når vi ser at elever bruker språkmodellpratrobotene til å spørre om hjelp. Egentlig litt sånn som du sier, altså det liksom, de slider, de litt innenfor tema, men det ting de burde forstå, så bruker de språkmodellen til liksom å strekke seg akkurat det litt lenger. Men det som vi ser at veldig, veldig viktig, og som jo for så vidt vi inne på i studiet, og det litt sånn ulike varianter av måten du skal se dette på, det jo det med å si, du må bli flink til å skrive en ledetekst. Ja, men du, jeg tenker at av og til det viktigere å si, du må bli flink til å formulere hva du egentlig lurer på. Altså, dess flinkere du blir til å formulere det du ikke forstår, dess bedre vil en språkmodell kunne hjelpe deg med det du ikke forstår. Det gjelder disse GPT-ene også. Altså, selv om de har masse tekst, og de har masse lagret og litt sånne ting, hvis jeg stiller litt sånn generelle spørsmål i forhold til ting jeg ikke forstår, så risikerer du å få litt av hvert som svar, eller litt generelle svar. Men dess flinkere jeg til å spørre, det akkurat dette jeg lurer på, så vil han kunne gi deg veldig mye konkret bedre svar, og det tenker jeg i en sånn Vygotsky-modell, at hvis du hadde hatt en lærer i rommet, så ville kanskje læreren skjønt, fordi han kjenner eleven sin, hva det denne eleven trenger for å strekke seg litt ut fra komfortzonen sin. I møte med en praterobot, så må du selv være villig til å uttrykke hvor jeg ukomfortabel. Sånn at du får et større ansvar på deg som bruker, at det du som må uttrykke hva du trenger hjelp til, og du må klare å uttrykke det så tydelig som mulig. Og det jeg ser at det, i hvert fall i grunnskole, så det en del elever som trenger hjelp til det, og dess mer de bruker språkroboter, prateroboter, og dess mer lærere litt koblet på dette, så kan de øve opp denne kompetansen til å spørre om det de faktisk lurer på. Og det en veldig viktig kompetanse for en elev og en student å ha, og vede hva det jeg ikke forstår? Og da kan jeg spørre om det nok så konkret. Det jo en kjent greie at man lærer seg innhold, faglig innhold, basert på at man enten selv eller andre stiller deg spørsmål fra pensum, for på en måte å bekrefte at du har den kunnskapen, at du har ervervet deg den kunnskapen gjennom å lese det da. Og det ser jo for meg at denne her kan være i en typ ledetekst som sier still meg spørsmål fra pensum, fortell meg om jeg svarer riktig eller feil, og fortsett å stille meg spørsmål til jeg ber deg stoppe. Så, så her kan du få en som hjelper deg å stille deg, en mor eller far, eller en studiekamerat hvis du i manko på det, eller at du kan bruke det i tillegg, så kan du også stille deg relevante spørsmål fra pensum da, og så når jeg gjorde det med chatbotten jeg lagde, så begynte den å stille meg multiple choice spørsmål, så det var første tanken den, uten at jeg, når jeg ba den stille meg spørsmål, så lagde den meg multiple choice spørsmål, så jeg måtte utdype og si at det skal være fritekstsvar. Ja. Men jeg synes han, ut fra den systemledeteksten jeg lagde, så var han flink til å si ja, det riktig, og så synes jeg det en ting som var spennende, han bekreftet hva svaret var. Så han utdypet en gang til, ja, det var riktig at du svarte, og så sa han en gang til svaret, og det likte jeg egentlig veldig godt. Ja, nei, altså disse mulighetene her jo på en måte det som nå kommer ramlende, men det jo veldig viktig at vi som jo da
lage sånne GPT-er, teste de selv for å se, altså oppfører de seg sånn som vi hadde håpet at de oppfører seg når en tilfeldig student går inn og begynner å bruke de. For dette jo det som kalles RAG som system, altså at det språkmodeller, eller det et system som også bruker språkmodeller, som går inn og henter informasjon, og det systemet som velger hva informasjon som skal hentes og brukes, hvor kvaliteten på det systemet er jo veldig viktig, og det vil jo bli på en måte, eller er allerede et litt sånn neste steg, hvor gode systemer har OpenAI lagt for dette, hvor gode systemer har Google lagt for dette, hvor gode systemer har Perplexity lagt for dette, eller Bing for det, eller Microsoft via Bing, det på en måte sånn, jeg har en språkmodell i bånd som prøver å forstå hva du skriver, som da kan spørre etter informasjon, hente inn begrenset med informasjon, men forhåpentligvis rett informasjon i forhold til det du spør om, og så bruke den teksten inn mot språkmodellen til å gi deg et svar eller hjelp eller en videre tekst i forhold til det du spør om. Men det er veldig viktig at folk som lager GPT tester de ut mye selv, i hvert fall hvis vi ber andre om å bruke de. Men vi er jo på et eksperimentstadie enda i den forstand, så her er det jo veldig kjekt om studenter som bruker, eller folk som bruker denne GPT-en som lagt i forhold til dette studiet, at vi får tilbakemeldinger om de opplever det nyttig, om man tuller mye med de, altså skriver ting som ikke stemmer med de 200 sidene, og litt sånne ting. Så vi er jo enda i en sånn fase der vi er en didaktisk lekegrind, det må vi jo for så vidt være veldig åpne på en del av denne nye teknologien. Jeg er helt enig, for jeg klarer ikke egentlig å se for meg helt alle bruksområdene for dette ennå, men derfor synes jeg det litt spennende å slippe dette løs på mine studenter på Høgskolen Østfold. Jeg er faglærer for pedagogisk bruk av IKT med 220 studenter, og nesten alle de er lærere i jobb. Så jeg gleder meg jo veldig til studentevalueringen, der vi har tenkt å spørre studentene om hva de faktisk brukte dette til. Og jeg tenkte også kjøre i gang et forskningsprosjekt som går mer akademisk til verks for å spørre studentene om faktisk hva dette ble brukt i. Jeg tenker jo mest rekapitulere pensum, repetisjon, stille spørsmål. Har du andre bruksområder du ser for deg dette kan brukes til? Ja, det er jo også å få spesifikk hjelp til ting som altså at du kan styre språkmodellen inn til litt sånne smale temaer som man ellers ikke ville svart riktig på. Jeg kan gi et eksempel. Vi har satt opp, ikke en GPT, men vi har lagt noe som ligner litt i Randebergskolen. Ikke i KI Randebergskolen, men vi har lagt et eget system som gir deg IT-hjelp. For vi som IT-ansvarlige på skolene er jo litt lei av de der standardspørsmålene. Og derfor så har vi selvfølgelig lagt et liten nettsted med en del oppskrifter om liksom sånn Chromebooken min slår seg ikke på. Og så kan du velge, så kan du lese litt tekst i forhold til det. Men så har vi koblet på en KI og den nettsiden som vet om alt som står på alle nettsidene. Altså alt som står i alle hjelpeartiklene. Og så i stedet for at læreren må egentlig inn og finne det selv, så har vi lagt en sånn variant av kommunekari, når man setter det i en børselstegn her, som jeg kaller for Tux hos oss, siden vi er en gammel Linux-gjeng. Og der du kan spørre KI-en Tux om hjelp. Og hvis du da skriver at Chromebooken min skrur seg ikke på, så vil han skjønne at da skal han bruke teksten som står i artikkelen om Chromebooker som ikke slår seg på, og så vil han svare ut det som den enkelte bruker spør om i forhold til det de spør om. Og så kan han gå litt av nytt dybden, og så har vi fordelen med at ChatGPT, eller GPT-3.5, som vi bruker til han, har en del kunnskap om Chromebooker sånn fra før av også, så du kan få en god dialog om hva det er, samtidig som man kan hente helt spesifikk informasjon som gjelder for Randebergskolen sin bruk av Chromebooker og hvordan vi har satt opp ting. Så der også får du en sånn egen ting at du kan sette opp en løsning som har en smal kunnskap om spesifikke ting som man holder på med, og så kan du da hjelpe elever, studenter, lærere med eller lage en pratrobot som kan en spisse ting. Og så har vi også fått den pratrobot, den nekter å svare på andre ting. Så hvis du spør han om å skrive stil for deg eller noe sånt, så vil han ikke det. Den vil bare svare på spørsmål knyttet til IT-støtte i Randebergskolen.
Det betyder jo at du har laget en systemledertekst som sier svar bare på dette, ikke sant? Ja, jeg har prøvd å definere seg at han skal bare svare på dette, og hvis, han, hvis du spør om andre ting, så skal han høflig si at det, han lagt for å svare på spørsmål på IT-spørsmål i Randebergskolen, og vil ikke svare på dette. Samtidig som han da henter fra databasen vår, eller fra sidene der vi har skrevet ting på den nettsiden. Det en tema vi må diskutere om, du var innom det innledningsvis, Odin, men dette må vi problematisere mer, det nemlig det med tilgjengeligheten. Dette jo et utrolig spennende verktøy i min bok. Dette må kunne lage GPT-er, men sånn som det i dag, så det ikke bare jeg som bruker, som lager GPT-en, som har tilgang til ChatGPT-4, og så brukerne våre, de som skal nyttiggjøre seg det, de må også ha tilgang til ChatGPT-4 i betalingsversjonen. Og ja. Det det jo ikke mange som har. Nej, egentlig ikke. Det jo en del som har det, men, men du kan jo liksom ikke forvente at alle har det. Så, så ja, det en utfordring, og selvfølgelig en av salgsargumentene antageligvis til OpenAI om at hvis du betaler for proabonnementet, så får du tilgang til alle disse GPT-ene som folk deler, for det veldig mange gode og GPT-er som blir delt på OpenAI sine, sine sider. Og, og, men selvfølgelig, da låser vi det jo. Dette jo en løsning til en gitt praterobot. Så, så som, som da kan bare brukes på denne prateroboten. Så, så ja, det vil jo være en utfordring fremover hvordan man kan lage gode sånne løsninger. Og hvis vi tenker til oss i utdanning, enten så må vi godta at dette en tjeneste vi kjøper av OpenAI, eller så må vi jo lage våre egne løsninger, og da kan jo trekke frem Oslo-skolen igjen, som jo har egentlig lagt en praterobot-tjeneste der lærerne har anledning, eller eleven også, til å lage egne prateroboter i forhold til systemtekst. De kan ikke laste opp dokumenter og sånn, men de kan lage egne systemledetekster og dele disse robotene internt i systemet. Så, så dette jo noe som går an å lage, men igjen, da du bunden til løsningen som du bruker det innenfor. For i en kongstanke her så burde det vært sånn at alle lærere i Norge skulle kunne lage kvalitetssikre GPT-er til sine elever, eller at UDIR lagde, lagde gode GPT-er for å diskutere forskjellige fagstoff, eller forlaget kom på banen når de kom ut med en bok, så kunne du snakke med boka også i tillegg til å bla i den digitale eller den analoge boka. Ja. Ja, altså, det teknisk fullt mulig å få til. Men, men det jo den som, igjen, så blir det jo da, da blir det jo forlagets løsning, eller UDIRs løsning, eller Perplexity sin løsning, eller OpenAI sin løsning, eller Microsoft sin løsning, så da må vi jo på en måte inn i en gitt tjeneste og organisasjon sin løsning. Altså, vi kan også lage dette, og vi har jo da lagt det som en sånn smalt eksperiment i KI Randebergskolen. Men det virker jo bare hvis du benytter oss av vår tjeneste. Og så har ikke vi lagt den så fleksibel, det stort sett vi som litt systemansvarlige i systemet, som kan sette dette opp. Vi har jo ikke gitt dette til lærere og gi anledning til dette, men selv om systemet i stand til å gjøre det. Nå skal vi øyeblikkelig spille av den videoen jeg laget når jeg laget denne GPT-en første gangen, og jeg må innrømme at det var den første jeg lagde. Men jeg synes jo det var overraskende enkelt. Ja, ja. Ja, altså, og det også hvis dere som ser videoen også, og går inn og har tjenesten å bruke det, det å bruke også denne, denne create-funksjonen, altså at, at OpenAI hjelper dere med å lage deres egen GPT, for det en egen funksjon, så det også en veldig kraftig funksjon. Altså, gir deg, hjelper deg til å lage ledetekster, som gjør det du ønsker at han skal gjøre. Men jeg har lyst til å si en sånn siste ting før vi går til videoen. Det jo dette språkmodeller gode til. Altså, som jeg ofte pleier å si, at det, språkmodeller gode til å jobbe med språk, og desto mer språk vi gir dem, altså mer tekst vi gir dem, desto bedre jobb kan de gjøre for oss. Så jeg tenker at dette jo et steg i en rett retning om hvordan vi bruker språkmodeller. Når du nå får da, et system der du kan putte inn en masse språk og tekst, og det systemer som
bearbeide teksten av flere systemer, og til slutt at ting blir tygd på av en språkmodell for å gi oss en tekst som vi trenger. Det der jeg tenker er, dette er en veldig naturlig vei for disse språkmodellene å gå. Eller tjenesten å gå, egentlig. En ting vi må snakke sammen om før vi gir oss helt, det jo den her GPT-storen, eller Explore GPTs. For at når man lager en GPT, så har man valget om den skal være hemmelig, bare for deg selv, eller bare for de som har lenken, eller om du vil dele den med hele verden. Og her ser jeg jo for meg at etter hvert så kan det jo komme i en god delingskultur i norsk skole, så hadde man hatt tilgang, så kunne man lagd databaser som var innenfor relevante temaer for dette her. For akkurat nå så det jo en søkefunksjon, Odin. Kan ikke du fortelle litt mer om det? Jo, altså du kan gå inn på denne GPT-siden, og så kan du søke etter de GPT-ene som folk har delt offentlig. Og da kan du finne all slags, han har en del ferdige tematikker, altså DALL-E-ting, altså ting som lager bilder, skriveprosesser, undervisning, altså han har masse ferdig definerte ting, eller ikke ferdig definerte områder som folk har lagt GPT-er til. Og så kan du selv egentlig bare gå inn, få en presentasjon av de, og så kan du selv velge om du får bruke de. En veldig viktig ting at du får aldri se systemledeteksten eller hva dokumenter som lastet opp, så du må jo da sånn sett bare stole på beskrivelsen til den som har lagt denne GPT-en om det faktisk det han gjør, som han da ender opp med å gjøre. Så deg, Finn, så har du noen luretriks for å finne ut av det, har du ikke det? Jo da, da finnes en sånn standard ledetekst der du kan lokke ut av ChatGPT hva som brukt som systemledetekst. Sånn, og det gjelder faktisk også på disse GPT-ene, så hvis du slenger inn den ene ledeteksten, så vil han skrive hele systemledeteksten til den enkelte GPT som du inne i. Så det virker ennå. Ja. Noen siste ord om GPT-er før vi viser praktisk hvordan man gjør dette? Nei, ikke annet enn at jeg tror dette er en naturlig videre vei for bruk av språkmodeller. Så jeg tror det her vi kommer til å se en god del utvikling. Jeg kan jo si det en tjeneste som jeg ikke har snakket så mye om, og som ikke er så tilgjengelig enda for oss i Norge, det jo Gemini 1.5 Pro med 1 million tokens, med støtte for 1 million tokens. Og der du kan laste opp film og bilder og lyd og tekst som en del av disse 1 million tokens. Og den kan gjøre ufattelige rå ting i forhold til hvordan du tenker om hva en språkmodell i Perselstein er. Og den kan, det jo folk som har bare hentet opp skjermbildet sitt, og så har de rullet gjennom kode på video. Det var liksom, rullet de gjennom koden på videoen, og så laster de opp videoen, og så spør de Google Gemini, kan du finne feil i koden og rette det for meg? Og på grunnlag av videoen han har, så klarer han da å forstå koden som han har sett på videoen, og så gir deg korreksjoner om hva han så der. Så denne liksom videreføringen av enten at du laster opp dokumenter, eller at du får en tokens limit som så stor at du kan bare hive inn all tekst, bilder og lyd og film som liksom en stor suppe som man da begynner å bearbeide i modellen sin. Det er liksom en forlengelse av det man holder på med en stund. Og det ikke så lenge siden dette med å lage GPT-er kom, og vi vet jo hvor rivende utviklingen her, så her det veldig spennende å følge med i fremtiden. Som dere vet, så kommer denne podcasten både på YouTube og på alle store podcastplattformer, og nå skal jeg vise en film som jeg avslutter dagens episode med, som forteller om hvordan jeg lagde denne GPT-en av den modulen som Eva Brattvoll, Odin Øsen og Magnus Nord har laget, kunstig intelligens i undervisning. Så ser du videoen, så det en visuell støtte, men jeg håper likevel at det kan være forklarende på hvordan vi går fram i praksis for å lage vår egen GPT. I denne videoen skal vi se på hvordan du kan lage din egen GPT, en utrolig spennende teknologi
Men det litt drawback her for å kunne bruke denne GPT-en som jeg nå skal bruke og lage sammen med deg, så du nødt til å ha tilgang til ChatGPT-4 I betalingsversjon. Så jeg kan lage GPT-en I ChatGPT-4, men de som skal bruke den må dessverre også ha denne betalingsversjonen. Ok, la oss se hvordan vi går fram for å lage vår egen språkmodell. Eller språkmodell en sannhet med modifikasjoner, for jeg legger den oppe på ChatGPT-4, men jeg bestemmer innholdet som denne GPT-en skal trenes opp på. Jeg går I ChatGPT-4, og så går jeg bort på Explore GPTs. Her nå GPT Store. Her kan du finne alle andre GPT'er som andre mennesker I verden har lagd og valgt å dele med andre. Mange av disse her koster penger å bruke. Når du lager en GPT, så velger du selv om du vil dele den med verden eller ikke, og du bestemmer om den skal koste penger eller ikke. Jeg går nå inn oppe til høyre, og der trykker jeg på den grønne knappen som heter Create. Da kommer jeg til et brukergrensesnitt der jeg kan skrive ledetekster og så snakke med ChatGPT for å lage en GPT. Det skal ikke jeg gjøre denne omgangen. Jeg velger I stedet å gå inn på den valget som heter Configure. Og her inne må jeg gi opp en del parameter. Det første jeg må fortelle, det hva min GPT skal hete. Jeg kaller min GPT for modul 7, kunstig intelligens I undervisning. For det jeg skal bruke som et utgangspunkt her, det at mine studenter skal kunne snakke med en modul jeg har laget om kunstig intelligens. Og så går jeg videre her til å skrive inn en forklaring. Det egentlig bare en tekst som folk skal lese, som vil vurdere om de skal bruke den eller ikke. Så jeg skriver at dette en GPT der du kan snakke med den faglige innholdet I modulen kunstig intelligensundervisning. Og så kommer jeg til det store, det nemlig systemledteksten som skal styre samtalen før den går I gang med å ha en samtale med brukeren. Min instruksjon eller systemledetekst går som følgende. Du en vennlig samtalepartner som skal snakke om innholdet I modul 7 kunstig intelligens ut fra opplastet PDF. Du skal høflig svare på spørsmål fra brukeren, gi enkle oversiktlige forklaringer og spørre brukeren om de lurer på noe mer om tema. Brukeren lærere som tar et emne på en høyskole som omhandler pedagogisk bruk av IKT. Forklar gjerne konsepter med analogier og eksempler og eller som case. Det en systemleggende tekst som jeg har lagt inn. Man kunne brukt denne chatboten eller GPT-en uten det også, men jeg velger å legge inn en sånn en. Og så skriver jeg inn conversation starter. Det et spørsmål som kommer på skjermen når brukeren skal bruke GPT-en for første gang. Så har jeg noen valg nederst på siden her som viktige. Jeg kan la denne GPT-en også søke om informasjon ute på internett, men I og med at dette faglig innhold, så har jo på en måte vi kvalitetssikret dette innholdet. Vi har opphavsrett på dette innholdet, slik at det ikke blir noen problemer I så en scene. Så jeg tror for denne GPT-en sin skyld, så tror jeg det greit å ta av webbrowsing, og så ser jeg ingen grunn til at de skal kunne generere bilder. Det blir vel hipp som happ om jeg lar denne stå på eller ikke, tenker jeg, så jeg velger å ta den av. Da det sånn at nå må jeg laste opp den fila som skal være kilden til kunnskapen I denne GPT-en. Og det går jeg her på Upload Files, og leter meg fram til fila som jeg har laget. Dette en PDF på 200 sider som inneholder alt som av pensum I denne modulen. Nå det sånn at jeg kan nå prøve ut hvordan denne systemledeteksten fungerer med at jeg faktisk kan gå og snakke med denne GPT-en I det høyre vinduet før jeg velger å gå opp I høyre hjørne og trykke på save. Da jeg skrevet inn hva må du passe på når du tar I bruk KI I undervisningen, og så trykker jeg på generer svar. Og I denne modulen så har vi masse om kunstig intelligens og etikk, så her skal det bli spennende å si hva han sier for noe.
Og her får jeg opp et svar på skjermen som absolutt bør kunne være hentet fra pensum, men jeg ber den om å utdype mer. Han fortalte meg ikke så veldig mye mer, men han sa en viktig ting, at han baserer svaret sine på det som I dokumentet, og han ser også på det som jeg skriver I systemledeteksten her borte, på at han skal stille oppfølgingsspørsmål om man lurer på mer. Nå skal jeg lage denne GPT-en, så nå går jeg opp til høyre, og så trykker jeg på Save. Så må jeg bestemme hvem som skal ha tilgang til denne her. Og jeg tenker utgangspunktet den jeg lager nå, den skal være tilgjengelig for absolutt alle, og det innenfor undervisning-kategorien. Og jeg trykker på Confirm. Da jeg tilbake I ChatGPT-4, og du finner nå de GPT-ene du har laget her oppe til venstre. Her har jeg modul 7 kunstig intelligens. Og legg merke til, for jeg som har laget den, jeg har nå en drop-down-meny helt oppe på toppen sammen med navnet på GPT-en. Jeg kan nå gå inn og jeg kan redigere den, men viktigst av alt, jeg kan gå og trykke på copy link. Nå har jeg muligheten til å gi frem av denne linken til en annen person, og de trykker på linken, og på denne måten så kommer de rett inn I en GPT, der de kan snakke med modulen. Dette forutsetter, som sagt, at de har kjøpt tilgang til ChatGPT-4. Dette synes jeg en veldig spennende teknologi, og jeg vet ikke helt hva studentene mine kommer til å bruke denne modulen til. Men det jo et helt nytt aspekt på læring, at man kan snakke med pensum I stedet for nødvendigvis å lese det, eller kanskje begge deler. Jeg veldig spent på hva mine studenter kommer til å bruke denne GPT-en til, som vi kommer til å tilgjengeliggjøre I modulen som omhandler dette pensumet. Men noe jeg ganske sikker på mange kommer til å gjøre, det jo å stille spørsmål fra pensum for å lære seg innholdet bedre. Så jeg prøver meg å skrive inn «Still meg et spørsmål fra innholdet og vent på min respons. Gi deretter beskjed om svaret riktig eller galt, og forklar hvorfor». Still deretter spørsmål på samme måte inntil jeg sier stopp. Så dette jo på en måte en spørsmålsgenerator fra pensum, som nå forhåpentligvis stiller meg relevante spørsmål, og forklarer meg hvorfor jeg svarer feil, og gir meg ros når jeg svarer riktig. Da skriver jeg inn B, som jeg tror den riktige på dette multiple choice-spørsmålet som datamaskinen ga til meg. Skulle bare mangle, jeg har vært den som har laget innholdet. Men I stedet nå så skal jeg skrive inn noe annet. Nå vil jeg prøve at jeg skal ha en... Jeg ønsker at du skal svare at jeg skal svare I fritekst og ikke svare på flervalg. Så jeg stopper genereringen her nå, og dette kunne jeg da puttet inn I systemledeteksten jeg stilte den. Jeg vil at du skal stille meg spørsmål, og jeg skal svare med fritekst. Skal vi se hva han sier nå? Da har jeg fått spørsmålet, kunstig intelligens og maskinlæring brukes ofte om hverandre. Hva mener du den viktigste forskjellen mellom disse to begrepene basert på din forståelse og hva du har lært? Og da prøver jeg meg med svaret at maskinlæring en gren av kunstig intelligens. Skal vi se hva han sier om det? Og her sier den at svaret riktig, og se at han også gir en repetisjon av hva det riktige svaret I svaret som kommer opp på skjermen fra GPT. Dette ett eksempel på hvordan du kan lage en GPT. Tenk deg hvilke muligheter som nå ligger foran deg. Du kan lage GPT-er fra omtrent alt tekstlig innhold som finnes I verden. Foreløpig så det sånn at både lærere og studenter og elever må ha tilgang til ChatGPT-4 for å få til dette her. Men jeg vet at vi på Høgskolen I Østfold, blant mange andre, jobber nå med å finne løsninger der vi kan bruke dette her I for eksempel ChatGPT-3,5 som de fleste elever I norsk skole nå har tilgang til. Jeg vil til slutt utfordre deg. Prøv å lage din egen GPT. Det kjempespennende, og det bare uante muligheter som ligger foran oss på hvordan dette kan brukes I undervisning.